Cô lịch xây. Bro. Cô lịch xây. Det er ikke mer nå til ni. Her. Gi. Gå og legg seg. Bra. Bra. Jeg er sånn halvveis da, men... Oi. Gå og legg seg. Bra. Nå tror jeg du har skjønt at det er på senga du skal gå. Så da må vi kreve at du skal legge deg også. He? Gå og legg deg. Går det først? Bra! Legg seg. Flink ut! Bra! Legg seg. Bra! Gå og legg seg. Timmy, gå og legg seg. Bra!